alle sammen. Det er Linda fra Lindas Paper Crafting. Og jeg har et album jeg vil vise dere. Det er et ganske stort album som jeg har brukt en tutorial som heter Twice the Fun, som du får kjøpt hos Catherine Scraps. Albumet er, nå er det en stund siden jeg lagde det, så nå skal jeg måle det. Det er 10,5 ganger 11 inch. Så det er ganske stort. Meningen her er at du skal greit kunne få plass til vanlig 10x15, 10x13 bilder, uten at du trenger å skjære til noe. Jeg har brukt masse pionark på dette albumet. Jeg har brukt pionark fra flere forskjellige serier. Det er Siri's Kitchen, Paris Flea Market, Flower Frames og Days of Winter. Noen av de vinterverkene har fungert helt fint, for de har ikke vært så vinterlige. Så jeg har blandet de ut igjennom hele albumet. Så på forsiden her så har jeg en unnskyld, et fuglebur fra Prima med noe hysinger. Det er noe jeg har hatt liggende papirhysing. Her har jeg en stor sommerfugl. Den er fra Vicinaccia. Blomsten er fra Prima, og det samme er den svøren her. Det her er en blante jeg har i samlingen som jeg har kjøpt i Gdansk. Ellers så har jeg brukt seambinding for å holde det sammen. Baksiden er helt plain med samme blonden, og så har jeg brukt lederpapiret til C6, det er i spinen her. Så når vi åpner det, så vil det si at det her albumet skal være en gevinst, og det bærer det litt preget i forhold til at det er lagt opp til at det skal være enkelt for de som eventuelt vinner det. Her har jeg fotomatte. Alle her fotomattene er stemplet med stempel. Det er fra Marianne Design. Det finnes en sånn kombinasjonssak med med de to stempler, og så er det en liten dice av en filmstripe. Det er en Martha Stewart sommerfugl punch. Det er en sommerfugl dice. Skal jeg se om jeg klarer å finne ut hva den heter. Den nei, det hadde jeg ikke sånn veldig lett tilgjengelig. Så da får det være. Men det er en dice. Og så ser vi på, jeg må nesten flytte det, for det er så stort, på siden her. Så da flipper det ut. Det kan begynne her. Det er Martha Stewart punch. Det er samme fotomatten i vanlig standardstørrelse. Så flipper det ut, samme sommerfugl, samme der. Der, og her er det også fotomatter som går den andre veien. Det her er også en dice. Den er fra Cottage Cuts. Og så hører jeg klikk. Jeg har magnet på alle sidene. Baksidene har jeg holdt enkle. Egentlig så kan du lage de så to og to sider henger sammen. Da blir det et veldig stort album. Jeg har valgt å ha det litt mindre, så jeg har bare lagd enkle baksider. Det her er en dice fra Memory Box. Her er denne siden her, flipper opp. Og så har vi en lomme. Oppi den så har jeg har skjært ut masse bokstaver. Sånn at hvis de vil skrive en titel på forskjell eller noe, så kan de det. Det her er C6 Tim Holtz dice, eller så er det forskjellige fotomatter oppi her, med plass til bilder på begge sider. De her er 4x4 bilder. Og så er det plass til noe der, og så går de ned i lomma. Og her er det også magnet. Skal jeg legge opp i bokstaven også. Sånn. Ny, ganske enkel bakside, samme Sissik Dyson. Dette er et stempel jeg har hatt i samlingen min for mange, lenge, flere år. Jeg er ikke sikker på hvor det kommer fra, men det står this moment, this story, this day, this experience, this life. Jeg synes det er ganske ordentlig, for det fungerer til det meste. Og så er det litt linjer, så det er plass til å skrive litt hvis man vil. Og denne kan åpnes opp sånn. Så skal vi se om vi får til det her. Det ser så vidt at det er noe på innsida. Så hvis vi bretter den sånn, så har du den samme denne her. Kan sånn. Og sånn. De flippene er sånn sett like. De går opp og ned. Her er det 4x4. Journaling og vanlig 10x15. Og magneter som holder det lukket. Journaling og fotomatte, og her flipper det ut. Her er det bare, det er litt dekorativt, der kan de jo lime på noe hvis de vil. Det samme på innsida her. Mye fotomatte, fotomatte, journaling og mer fotomatter.
samme enkelt oppsett der. Den her stor, så den spørs om jeg får plass til overalt. Det her store sider som flipper ut alle veier. Og som blir lukket av en magnet. Må løpe mellom feil vei. Sånn. Mer fotomatter. På siste her, så den blir holdt av en magnet. Så den går ut sånn. Plass til bilder. Plass til flere bilder. Lukke. Og så har vi baksida, og så har vi en, og helt bakerst så er det en lomme med noen nye fotomatter i. Så det er albumet. Det er ganske... Det er plass til en del bilder i det. Det er et stort album. Men det var veldig gøy å lage, så, og jeg anbefaler egentlig alle å ta en titt. Gå til... Søke opp Catherine Scraps. Hun lager mye fine album. Hun lager en del store album hvor du har plass til vanlig store fremkalte bilder som du slipper å skjære til masse hvis ikke du har veldig lyst. Så takk for at dere så på, og ha en fantastisk dag videre.